Det neste vi skal se på nå hvordan vi navigerer rundt i et dokument ved hjelp av foreldre, barn og søsken metaforen. Så hvis vi tenker at dokumentet en parent, så har den to children. Unnskyld, den har en som HTML. HTML har to children som body og head. Og hvis vi går inn i body igjen, så body, den har to barn som paragraf og div. Mens diven igjen har flere barn. Og her ser vi at for eksempel H1, den paragrafen og den paragrafen og bildet, alle tre søsken. Så det litt sånn å holde disse tingene fra hverandre kan være litt sånn knot i starten. Nå skal vi prøve å se litt forskjell på dette med noder og elementer. Så jeg lager et par variabler. Var n lik. Så da må jeg først referere dokumentet. Get elements by id. Child nodes. Så nå skal jeg altså alle barnenodene til div 1. Og det altså overskrift 1, så det para 1, para 2 og bildet, altså de to paragrafene og bildet. Så det altså fire elementer jeg vil tro at jeg får der. Så lag en ny variabel, var m lik. Og denne gangen skal jeg ha children. Da merker jeg til at i sted så har jeg child notes, og denne gangen har jeg children. Så jeg mangler en parentes slutt. Children. Nå skal vi se forskjellen på dette med å referere til en node og referere til et element. Så hvis jeg nå trykker N for å se hva som jeg har inne i N, der jeg refererer til child notes, altså nodene, da får jeg H1 som er første overskriften, og så har jeg den første paragrafen, som altså det andre søskene, eller unnskyld, det andre barnet. Tredje barnet den paragrafen der, og det fjerde barnet bildet. Men innimellom her så får jeg noe sånn tekst som dukker opp som nå barn. Og det kan skape litt forvirring. Mens hvis jeg nå ser her som jeg brukte children i stedet for nodene, da går jeg rett på elementene. Da får jeg H1, paragraf 1, paragraf 2 og bildet uten disse tekstnodene som dukker opp innimellom her, som egentlig bare blankt innhold. Så når jeg skal referere til ting på siden, så er det greit å bruke children i stedet for child notes. På samme måte som jeg synes at det enklere når jeg skal ha tak i et barn, så vil jeg bruke child element, first element child, last element child, i stedet for first child. Altså det å ta med ordet element inn der, så går det rett på og hopper over alle disse tekstfeltene. Så hvis jeg nå bare nullstiller den, og så lager det på nytt, var vi kan ta m lik. Og denne gangen så skal jeg ikke ha tak i selve diven. Jeg skal ha det første barnet inn i den diven. Så da tar jeg først. First element child. Og da ser jeg at det første barnet til div 1 skal være overskrift 1. Altså nå
gjør det, tester M, så ser jeg at riktig det er H1. Og hvis jeg nå tar en likedan var L, for å lage en ny variabel, last element child. Legg merke til at det er stor E og en stor C her. For å, og her er det case sensitive, så må skrive det riktig. Og da kan jeg se at den siste elementet inni div-en er faktisk bildet her. Og da kan jeg jo like den som jeg gjort før, så kan jeg si for eksempel at M, som er det første barneelementet, så kan jeg si M dot under HTML er lik og endrer da den. De tingene som du kan bruke når du skal navigere rundt på denne måten her er print element node, child element nodes, da får du en array med alle barna inni den. Du har first element child, last element child, next element sibling, previous element sibling. Så her er mange måter du kan navigere rundt på, men prinsippet er det samme.